Det er veldig bra. Det er mange som er veldig lite i ikke, det bør være varierer også i trenger. Og det er ingen både på. Det er en hele vanlig fall som jeg alltid kjører med. Ja, som jeg vet, det er riktig bra spis, bra motor. Det vi kommer gjøre nå er at vi har aldri noen gang gått på just made in som jeg gjorde den på. Så vi kommer legge hele fokusen på å få bra ordning på starten på denne bilen. Og jeg kan garantere at det kommer vara absolut startet på snabba skaber i alla fall. Och gärna starta det. För det är det som jag behöver komma igång. Så jag kör ut mänkligt så jag går igenom bra lika bra. Det är det vi satsar på. Och ja, vi ses på lördag.